Hallo og velkommen til Penalty Shootout. Han her versus han der. Tommel opp. Se med meg. 1-0 til Virumdalingen. Det første han det faen min. Det er ikke gjort da, fordi at du får nærme kjemmer. Ja! Virumdalingen leder 1-0. Men ikke hå med sånn, det er bare styrt. Det er bare barnfri. Nei, vi bare sier sånn her. Virumdalingen skal skyte. Virumdalingen skåret. Det er 2-0. 2-0 til Virumdalingen mot hund. Virumdalingen. 2-1 til Virumdalingen. Over hund. Mål. 3-1 til Virumdalingen. Det er bra å ha med. Det går til han, ja. Vebjørn skyter. Vebjørn skårer. 3-2 til Virumdalingen. Fire. 4-2 til Virumdalingen. Hvis hun bommer på denne straffen, er han død. Fire, tre til Virumdalingen. Virumdalingen vinner med 5-3.